Hei, og velkommen til OSTEPERLER. I dag tenkte jeg at jeg skulle smake litt norsk ost, en norsk fast ost, som jeg har kjøpt på avdømsbue på Lesja. Hvis du fyker over Lesja, så må du stoppe der og sjekke om det åpent. For det en fantastisk fin butikk for lokalmat og av grunnen det meste av det du trenger. Så gjør det neste gang du på de kanter. Så. Men som sagt, jeg var der i romjula, og da stoppet jeg og handlet litt både rømme og smør, men også en ost. En ost fra Rueslåtten oppe i Hallingdal, i Hol. De jo kjente for sine faste oster, og så for kubbosten, som en myk skjevre type. Geitost altså. Den her heter St. Paul. Er en fast ost som er laget på halvparten geitmelk og halvparten kumelk. Så. Røffelig i hvert fall. Er vasket. Det vasket i saltvannsoppløsning et par måneders tid, og så etterpå det så blir den liksom sånn tørket over med en klut da. Så det er en kittmodnet ost det her, og det kjenner jeg på skorpen. Den litt klissete, men det greit nok. Så modna en eller annen plass mellom et år og et og et halvt år, den her minimumstida er 6 måneder, men som regel så blir det mye lenger. Litt sånn fine og små hullete her og der, så det er jo greit nok. Så spennende å smake, St. Paul altså. Det er jo et, tror jeg heter et fjell oppi Hallingdal, ikke det da? Lurer på det. Jeg bruker mine nye små kniver her, og mest for parmesan, så jeg vet ikke hvor effektiv den er. Jeg gjør det, så det fungerte veldig bra det. Så har så fin osteperler logo på, så sånn er du heldig, så kan du hende få tak igjen. Jeg får fatt igjen i dag. Veldig sånn fin melkesmak i dufta. Det er jo veldig sånn gulaktig til å ha halvparten geitmelk. Det er vel jo lysende normalt sett, men har nok litt med lagring av det der da. Så. Veldig markant, fin ost. Salt. Ganske salt. Og fint det. Lang i smaken. Meieri. Ikke noe bitterhet her. Litt syre. Ja, det var ganske kompleks i smaken. Det er positivt. Den har ikke så mye sødme. Den er liksom ikke... Men syre, melk, kompleksitet, salt var ganske fremtredende. Veldig... Og litt urtepreg i seg. Ja. God ost. Jo, tilgjengelig. Andre plasser enn hos avdømsbue. Har du mulighet, så kjøp et stykke, og så prøver du. Det var veldig bra.